Vi har en litt kamerasky Joakim Berg Fornes, men vi har lov til å stille enkle spørsmål, så vi starter med 2 pluss 2. Nei. Nei, hva er det da? 5,5. Kampen i dag, der var du plassert som stopper. Det var du vel det i en anledning i fjor, stemmer ikke? Jo, det går inn i den kjønne på. Funket det bra i dag? Ja, det funket greit. Jeg gleder enn jeg tenkte, jeg tenkte å bli mer hver år. Var det overraskende for deg at du ble plassert på stoppet? Ja, egentlig. Jeg var ikke forberedt på den. Hvordan tok du den utfordringen mentalt? Nei, ja, bare gjør det enkelt og sånn og tenkte litt på. Det var en episode i første omgangen der det enten var offside eller rødt kort. Det ble offside. Hva tenkte du dere da? Nei, jeg prøvde å komme meg på andre siden, men jeg snublet i foten hans, altså, eller han snublet min, så det var greit å være offside. Det var de røde jegere. Ja, du har jo hatt gleden av å sitte sammen med en som har 2 røde kort på rappen, Ola Hol. Hvordan synes du han takler det? Ja, han takler det bra. Vi hører det litt jævnt da, men det er vondt å bare 12. Onsdagen møter vi Levanger i Køppen. De kommer fra 2. divisjon, vi er i 3. divisjon. Hva betyr det? Nei, det blir litt annen kamp enn vi spørte mot sist. De sikkert har ball mer, og vi får kjøre kontringer. Og spiller bra mot bra lag, så nesten mer mot bra lag, så det drar mot oss bra. Synes du spillet har satt seg for vår del så langt i år? Ja, det jo... Vi har ikke valgt noe fint fotball enda, nesten. Så, men jeg har jo vinnet, og det er det som er hovedsaken som spiller, kommer senere. For deg som er bak i forsvaret, er det sikkert gledelig at det har vært 0 hull i dag. Har det vært noe dere har tenkt mye på? Ja, vi tenkte på det hele kampen. Men jeg lover, så har vi det mange ganger i løpet av kampen at vi skulle holde 0, så... Ja, det er best det. Det var noe hovedmål, da.